Abrahamo! Hvorfor får vi på... på lyden? Bare ta et par tre som ruser, så vi flytter det samme. Du har rosen, så der han borte, så bare flytter den den lyden. Ja. Nei, vi skulle gjerne sky over nå, så ble det bra bja dette her. Kom igjen. Følger jeg ikke med. Var litt trangt der. Gå nå og skru av den. Skal vi se da? Får jeg zoome inn litt. Fikk vi korner, ja? Det var meg, men det var jo noe forsvaret. Litt mer trøkk i nå, så får vi sånn tre. Du har kjørt klikklokk der? Ja, vi dratt godt i neste land og fått et skutt. Det er bra. Nei, faen, jeg glemte ikke å filme. Sorry, Jørn, dette må bare bli bedre. Ja, nå har jeg filmet der da, det har skjedd her borte. Er Mo Pedersen helt oppå der? Thank you.
Zoomer så lang tid for å få noe særlig talt da. Før vi jobbe hele tiden. Ja, banen er jo... Hei.
klippes filmen her. Ikke Nordkorea, de klipper kamper så de vinner hver gang. Tunnel, ja bra. Nei. Dommeren med han. Nei, rødt det ikke. Det har vært rødt. Det 5 minutter. Det 5 minutter du sier. Det? Ja. Det var ikke imponerende. Det var ikke imponerende. Hanna, du skulle brukt hodet! Blinker batteri alt, kanskje... Først og sist, var det ikke det? Jeg gjorde det. Det har vi jo på film, så...
Jeg tror jeg klarte det. Lå på streken. Innøvd. Få gult kort til, da. Det faktisk gult kort, kan du se. Det en stopplund av Norge. Ja, får den rødt her i Vestfold-serien, så får den ikke være med Buskerud. Eller? Nei, det skal ikke være det. Nye regler er at du skal stå med neste gang. Ja! Hvis vi lakker oss nå, så må vi på kåla her. Pausen. Så han inn i kamera. Ja.
Oi. Kom igjen, hent oss! Fin passning. litt stang ut. Veldig nære store sjanser her. Provosere sjanser da.
Nå kan det bli rullet av en sånn igjen nå. Ja, det blir det. Thank you.
Spontan reaksjon fra lakkes ut av tennene. Ser ut som du spiser buse. Kjører i slow mo, nei, i reverse, og så ser ut som du putter den inn. Ikke tar den ut. Og kjører på bakere. Snikreklame inne her.
Nå blir det fint da. Du får trangt der da. Kjøpte masse lakriss. Du kjøpte det her tempo, du? Tilfellig det. Hvordan det? Er det steik? Ja. Ja, det det her. Ytter oss litt tomme. Vi? Nå flinker du på å spille det. Det hender. Men må vi bytte låter igjen også? Må jeg la det stå til det går ut, kanskje? Kanskje det blomker fra 70%? Jeg kan jo ikke drikke så mye låter ved kamera der. Hvis ikke så må det jo være mulig å... Men du har kanskje strømovergangen fra laderen til den kameraen. Nei, nei. Skal vi se, da forsvant de over der, ja. Jeg vet ikke hva du snakker med om Skivursen og den kjøper nye batterier. Ja. Batterier som går litt mer enn 40 minutter til ringen, da. Ja, det er. Den var fin. Nei! Der er uenig med deg, dumme mann. Du har kanskje ikke overlatt over det. Vi har det på film. Jeg tror den kom et halvt sekund, et halvt, eller et tidel sekund for sent den passningen. Jeg tror vi har jobbet seg, rett og slett. Jeg går på lørdag. Og så er det det med Twitter, så jeg har stort sett holdt den forsvarende slagsfaget. Kom deg foran, Anna. Bra. Ja, var det nice and clean den taklingen, eller? Så nice and clean, ja. Corner blinker enda, det blinker lenger her, tror jeg. Så skal den blinke til den blir glad. Ja.
Så vondt ut. Fjeset på kunstgress, det ikke noe ordentlig. Kunstgress, det ser. Men man vil ikke vane hva som gjør i dag, tenker jeg. Nei. Man tror det ikke vane hva det gjør. Jeg begynte den her. Og så er det 1000 ledige plasser her, da. Men jeg vil være sammen med deg, vet du ikke. Ja, ja. Det her, da. Det er bedre å sitte på plassen, så det er jo kaldt. Ja!
Lurt i sted. Stor SR-tank ved dere. Greier på kne da, det vel en grunn til... Og spiller den! Der ja! Oi, oi, oi.
Sandar. Ja, Sandefjord. Ja. Det bra da, da. Ja. Det er det dårligste laget da. Kjedelig for motstanderen da. Thank you.
Offside? Det bor noen annen siden? Ja. Er det derfor vi måtte på toaletten? Nei. Det var veldig mye kolampe, ja. Ja. Det har jo lakserende effekten der. Veldig lik smak. Om det? Ja. Yeah.
Kommer det mål? Ja, cirka 1% av tilfellene. Statistikken da, av 100 kornene så det cirka 1 som blir mål. Det en unntak at skolegården var bare mye til å gå på kornene. Statistikken sier også at faktisk det større sannsynlig på motstanderen å score. På kontering, mener du? Så sier vi kåler er mål! 150 år med fotball, og på sånn hele kampen. Han blinker på det. Hele en gang, ja, han blinker. Han blinker på der, ja. Så reservetanken er formidabel. Det er misforstått, det synes jeg. Det er 10% tank og 90% reserve. Nå kan det ikke være så... Ti minutter, omtrent? Ja. Det er 10 minutter siden jeg startet på drikkepå også. Ja, da har du sikkert 10 minutter,
Hvor mugen sitter resten av vannet? Oh, my God.
hakker å ta på. Nok det. Viktig tå. Viktig tå. Farlig hud, Artur. Tror du sitter på seg? Tirsdag skal både henne og henne. Bra, Jonne! Ja, Karin er borte kamp. Det sto, det vet jeg ikke, det sto bare 18-15. Å, kom inn. Dette har vi ikke noe tråd på. Nei, vi lar deg løpe, vi. Ja, har du lyst til å se på kamp på Fensrumann, du da? Nei, det var bare det at... Først hadde jeg drivet ut når jeg skulle dra og hente ned på meg. Ja. Men jeg kan kanskje ikke. Det er ikke det bare. Ja, bra. Holder nullen. Jeg stiller nullen der. Ja, nei. Du vet da har du ikke tatt å si det som kommer til. Nei, mente du å klippe seg kort nå da? Hvor har du klippet seg? Ja, massevis! Ja, det var helt avgjørende! Få med seg de siste sekundene her.